Koska, wie reisen? Vi har vært i Ålesund og i Skarpevik. Så nå tenkte jeg at vi kunne reise litt innover igjen til Spjelkavik. Siden jeg heter Audun Lysbakken, så er det jo perfekt å reise litt opp i hoppbakken. Det har noen fine hoppbakker i Spjelkavik. Så derfor kunne det passe å reise dit. For med den politikken vi har i SV, så kan vi lyse opp alle de bakkene enda bedre enn det du noen gang har sett før. Og så har de jo et fint kjøpesenter, der Moa heter det. Moa kjøpesenter, Spjelkavik, ja. Kan også reise på kino der, Odeon, hva det heter for noe. Der kan man reise for Odeon for alle pengene. Så det blir så spennende der, vet du. Se på kinofilm etter kinofilm. Med popcorn proppende utover. Som det beste du kan motta vår politikk. Når jeg får fremmet vår politikk er fra Sosialistisk Venstreparti som det beste popcornet i byen. Det blir spennende for smak og behag for den ene og enhver. Dere kan si deres mening om dagens regjering. Men det som er sikkert, det er at med Sosialistisk Venstreparti i regjering i dag, så hadde det vært klart mye bedre. Jeg er altså her i Spjelkavik for å ha meg et lite avbrekk fra mine kollegaer på Stortinget. Jeg tenkte det at det kunne være godt med en pause for eksempelvis Guri Melby. Hun er vel opptatt med å finne mel på byen. Ikke hønse, men hanelatter fra Vedum er vi jo kjent med. Og så har jeg vært mye på reise i det siste. Støre har jeg blitt stiv og støl. Og Sylvi Listhaug, hun drar vel på haug etter haug for å fullføre bucket list. På haug etter haug. Sånn er hva jeg mener. Enn oss. Det er bare han der Abdo som ikke forstår seg på SVs politikk. Det kan ikke jeg fatte og begripe at det ikke er mulig å få inn vår politikk når jeg har reist hit og prøvd å få det innprentet hos disse. Hva skal vi si? Gjerrigknarkene. Videre til neste episode.